Velkommen til eksponeringstid. Mitt navn er Pål Elvenes. Jeg er fra importøren av Leica i Norge. Og med meg i dag så har jeg Morten Lund Mathisen, som er en ivrig, hva skal vi kalle det, Leica-entusiast. Det er korrekt. Ja, velkommen til oss. Takk for det. Du har jo reist mye. Jeg har også sett noen av bildene dine, spesielt fra Kina, blant annet. Du pratet at du liker å ta mye bilder av mennesker. Gjelder det også, altså jeg har jo også sett også arkitekturbilder også fra Kina også. Så du er jo begge deler, ja, sånn som jeg ser det. Ja, jeg liker mye forskjellig. Jeg bruker egentlig bare muligheten hvis jeg ser noe som dukker opp og sånt nå. Jeg har bodd 6 år i Japan og har vært veldig mye i Asia, så jeg er veldig fascinert av Asia da, med mye forskjellig. Og det ene prosjektet du snakket om der, det var jo et prosjekt om en kinesisk jente som bodde i en sånn, som nå er revet, altså sånn fattig kvarter da, men som er veldig sånn fotogent område. Så prøvde jeg å komme oss inn i det kvarteret, for jeg synes det var så veldig kult. Jeg hadde lyst til å fotografere gatene, sett sånn ovenifra, det er ganske sånn nært ovenifra, og så greide vi liksom ikke å få noen kontakt med folk og sånn, så sa jeg, kan vi ikke bare gå inn altså? Nei, ja, la oss prøve, sa jeg, så gikk vi inn. Og så ble vi jo da møtt av en kar med en 9 år gammel jente da, som viste seg datteren hans, og tenkte jeg, faen, nå blir de sure, ikke sant? Men de var bare drithyggelige. Ja. Så det resulterte jo da at jeg fikk de der bildene som jeg skulle ha ovenifra og ned fra taket hos dem der. Men det resulterte også i da at jeg har jo fotografert henne, jeg har vært kanskje tilbake 4-5 ganger og fotografert henne. Jeg har jo vært 4-5 ganger den første gangen jeg var der, men jeg har også vært der med år, kanskje halvannet, 2 år imellom. Så jeg har bilder av henne nå mens hun vokser opp da. Og de har også flyttet, så nå er også bilder fra et annet sted. Så det ble en serie som jeg hadde vært på som fellesutstilling på Doga. Du startet jo med M-systemet. Hva var det som fikk deg til å begynne med M? Jeg er litt usikker på det. Altså, jeg begynte jo i 8. klasse med fotografering med Minolta, og så var det Nikon fra jeg var 18 år, og så tror jeg det må ha vært tidlig på våren 2010, da M9 kom. For da hadde jeg begynt å tenke litt på M8, men så ville jeg ha fullformat. Så da kjøpte jeg den M9, og så kjøpte jeg da en M9P, som jeg fremdeles har. Det var egentlig sånn det begynte. Jeg husker ikke nøyaktig hvorfor, men jeg hadde da masse Nikon-greier som jeg var stort og tungt. Det var vel mye det, tenker jeg, at det var størrelsen, at det er litt mer handy å bruke. Hvorfor er det et system som du liker å bruke mye? Jeg vet at det er en av de kameraene du bruker mest. Ja, det jeg bruker egentlig ikke noe annet. Jeg bruker litt sånn Q en sjelden gang, men det er M stort sett. Nei, grunnen til det er flere grunner. Det ene er jo at jeg synes det er veldig funksjonelt. Jeg digger å bare bruke fast optikk. Og selvfølgelig den veldig, veldig gode optikken. Så jeg er jo såpass glad i den Apo 50 Apoen der. Altså jeg har jo en akkurat samme på de to kameraene, for det er det jeg bruker 90-95% av tiden. Så det er jo kvaliteten, optikken, og så har det også noe med størrelsen å gjøre. Hvis du retter et sånn M-kamera mot en person, for eksempel hvis du gjør noe ut på gata eller et eller annet sånt, så er det mye mindre truende. Så det jeg har merket at det er veldig handy. Og så har jeg en jobb som, bortsett fra de siste halvannet året, så har jeg reist verden rundt i 25 år, hvert eneste år, reist masse. Og da er det utrolig digg å ha med det utstyret her, som jeg bare putter ned i en ryggsekk. Jeg har sånn arbeidsryggsekk med Mac og papirer og sånt nå. Og så har jeg en egen lomme til Leica. Da har jeg med et kamera. Da har jeg alltid 50 på, og så har jeg denne her, som er 28 som jeg bruker. Det er de to som jeg bruker mest. Og da har jeg nok, og jeg er borte kanskje i ukesvis, og da fotograferer jeg masse med det enkle utstyret der, og det er det som passer meg best da. Du sier du startet med en M9 kontra M10 som du har i dag, altså hva ser du på som de store forskjellene fra, hvis vi går snart 12 år tilbake, fra din første M? Ja da,
jeg liker jo fremdeles den M9 da, og den brikka der, det et egen, det, jeg vet ikke om det innbildning, men jeg føler kanskje at det et egen... CCD. Ja, CCD, ja, at det en eller annen, du får en farvefeeling, eller du får en feeling på de brikkene som jeg synes gir et eller annet spesielt. Så det kommer jeg aldri til å gi fra meg. Men det ikke noe tvil om at det vel særlig to ting som har blitt forbedret, og det ene jo ISO-verdien, som har mye å si. Jeg har vært ganske mye ute på natterstid og fotograferer rundt og sånt, og da det utrolig bra å ha litt bedre lysfølsomhet, sånn at du kan ta bilder i mørkere forhold. Det også brikka da, at det er høyere oppløsning, men det synes jeg har mindre å si enn lysfølsomheten. Så, men det vel de to tingene, og så litt, så liker jeg at det så lite knapper, sånn som disse her, ikke sant? At det de tre knappene, that's it. Altså det jeg digger den enkelheten, det også noe med Leica. Make it simple, det Ja, ikke sant? Og hvis jeg drar frem noen av mine gamle kameraer, jeg jo ekorn, så jeg har beholdt alt sammen, så jeg drar frem det, så jeg skjønner jo ikke noe av de der menyene lenger. Altså her det, lager du din egen meny, den der ene som det, der alt jeg trenger. Og ikke noe tull å klikke rundt, og så husker du ikke hva for stille inn ditten og datten og sånt, så dette helt... Helt fantastisk, og jeg må også si at den at du nå har fått ISO'en opp på manuelt her, ja. Det gjør jo at du kan jo stille inn kamera før du begynner å fotografere. Men du behøver jo ikke gå inn i noen meny egentlig. Nei, nei. Og så kan du gjøre alt bare mens du egentlig ser i søkeren, så kan du bare skru rundt på tre knotter, og så har du full kontroll. Og så en annen ting også, det jo at dette her for eksempel, det ser jo ut. Altså for en uinnvidd så ser jo dette ut som det noe jeg har arvet av bestefaren min, ikke sant? Men det litt sånn som med hund. Jeg har ikke hund, men jeg har Leica, og det funker på samme måten faktisk en del ganger. At folk kommer til meg, ser jeg, for da vet jeg hva det Og så litt eksklusivt, og så det jo jævlig kul. Ja, så det veldig fin design, ikke sant? Og da blir det fotoprat da, hvis det folk som innvidde. Så det også noe som jeg synes litt gøy med dette her da. Ja. Så nevnte du at du også har jo analoge M-er, ja. M6, MP. Ja. Fremkaller du film selv? Står du, har du eget mørkerom? Jeg begynte jo med dette her i 8. klasse, på valgfag på ungdomsskolen. Mm. Så i 8. og 9. gikk jeg, da gjorde vi alt selv. Fikk vi sånn overskuddsfilm fra Luftforsvaret som vi tredde inn på rull. Akkurat. Selv. Og klippet av, ja. 100-fots ruller, sånn. Ja. Så bildene hadde en tendens til å bli litt grå, da, for det var jo overdatert, filmene. Og så selvfølgelig fremkalte vi filmene og kopierte gjorde alt sammen selv. Og jeg hadde jo fullt mørkerom hjemme på gutterommet, som sagt. Men jeg har planer, jeg har plass på loftet hjemme, og jeg har vann og alt sånt noe klart, så jeg har et sånn litt long-term prosjekt med også bygge meg et lite mørkerom. Men det blir jo selvfølgelig ikke farve, det blir jo svart-hvit i tilfellet. Tusen takk for at du kunne komme til oss i dag. Mm. Ja. Ja, veldig hyggelig. Ja. Altid klar for en leikeapparat. Ja, takk i like måte. Takk. Hei.